Hei, det er Lysglimt. Dette er en oppdatering om de elektroniske underskriftene, anledning til å gi underskrifter til politiske partier elektronisk, som nå er på trappene. Fra 1. oktober så kommer det fra Valgdirektoratet en portal for å kunne gi underskrifter elektronisk. Det er jo sånn at mange partier må samle underskrifter på valglister for å kunne stille til valg. Det gjør vi vanligvis på lister som er på papir, som ser slik ut. Og der har vi også nå, som vi jobber med parallelt, et initiativ hvor vi har samlet mange typer lister i en bunke, som heter Demokratiinitiativet. Men det viktige er at fra 1. oktober så kommer det da en ny elektronisk portal for å kunne gi underskrifter, uforpliktende underskrifter, til valglister som Valgdirektoratet utarbeider. Og det på grunn av den loven, som var den siste loven som Stortinget vedtok før sommerferien, som jeg var veldig involvert i og instrumentell helt i å få til at det ble en lov, som gjorde da at vi nå for første gang noensinne kan samle sånne underskrifter elektronisk. Og dette er den loven. Den henger innrammet i gullramme på kontoret mitt. Og den er jeg utrolig stolt over og har vært sentral i å få frem. Denne loven, lovvedtak 156, som da kom i stand 16. juni. Og ble vel signert av kongen den 23. juni, altså sankthansaften. Og ble da endelig gyldig, signert av Tone Wilhelmsen Trøen, som da er stortingspresidenten. Og det vedtaket, det sier vedtak om midlertidig lov om endring i valgloven for å avhjelpe konsekvensene av utbruddet av covid-19, adgang til elektroniske underskrifter på listeforslag. Så det betyr da at fra 1. oktober så har da Valgdirektoratet denne løsningen klar. Og da blir det mulig da, på Valgdirektoratets offisielle sider. Valgdirektoratet er jo et offentlig organ som styrer med alt som har med valg å gjøre. På valg.no, som er deres nettside, så blir det da mulig å klikke seg inn og gi underskrift elektronisk til alliansen, hvor du signerer med bank-ID. Og da trenger alliansen 500 sånne underskrifter i hvert enkelt av de 19 gamle fylkene i Norge. Der gjelder faktisk ikke denne nye fylkessammenslåingen for mange fylker, men det er de gamle 19 fylkene. Sånn at det er det Østfold som er fremdeles, Akershus, Buskerud, og nede i sør så er det forskjell på da Aust-Agder og Vest-Agder. Hvis du er i et fylke som er sånn som det var før, så trenger du ikke tenke på det, men hvis du bor i noen av de fylkene som er sammenslått, så må du finne fram til det fylket som da nå heter valgdistrikt, som du hører til, og gå inn og gi alliansen din underskrift på den valglisten som da ligger der. Og så må vi jo be deg om å huske på å fortelle alle dine venner, ringe alle venner, sende e-poster, gjøre alt du kan for å få da folk til å gå inn på Valgdirektoratets sider og gi underskrift til alliansen. Det vil da være når du kommer på valg.no, så vil det være tydelige linker der til akkurat hvor på det nettstedet du skal gå. Og det er jo på grunn av denne loven, den midlertidige loven, som jeg var så involvert, og jeg og en annen var de mest involverte i å få dette her til å skje. Så det er noen som til og med kaller denne loven for Lex Lysglimt, altså Lysglimt sin lov, og det synes jeg er greit, for det jeg jobbet så hardt for å få dette her til, at det tar jeg til meg, og den henger i gullramme på kontoret. Det er en del av digitaliseringen av demokratiet og veldig mye mer som kommer nå, men på grunn av covid-19, koronakrisen, så fikk vi da muligheten til å gjøre noe av denne digitaliseringen litt tidlig, så det blir utrolig spennende. Alle som er opptatt av demokrati, alle som jobber med demokrati, alle som jobber i alle kommuner og fylker og på Stortinget, og alle som jobber i valgstyrer, alle som jobber med
på universitet og høyskole snakker om demokrati og har en oppdatert av det tema. Skoler, skolevalg, det er også knyttet til demokratiet. Alle burde følge med spesielt på dette, fordi alle forstår at det er en digitalisering av demokratiet som må komme før eller senere. Og dette er en veldig tidlig stadie av det, så her kan vi lære veldig mye. Jeg håper veldig mange vil følge med på dette her. Og da gå til valg.no og gi sin underskrift til alliansen fra 1. oktober. Norge først.